Sover du, eller Egil? Jeg holder på å lage en plakat. Ja, veldig bra med bilder og allting. Ja, skikkelig bra. Er du helt sikre? Mm. Ja. Du tuller ikke med meg nå. Nei. Hei, jeg heter Mathilde. Og jeg heter Martine. Og vi har denne uken hatt arbeidsuke hos RS. Denne uken. Okay. Vi vil jobbe her i RS fordi begge to er interessert i båter. Vi har veldig lyst til å utdanne oss innenfor båt i RS eller i politiet. Denne uken så har vi vært med på mye forskjellig. Blant annet strandtjenesten kom og hadde med seg en prototype som vi da fikk testet ut. Og det var da et halvt telt som det sitter to stoler inni som vi fikk lov til å sitte i. Vi var også med på samhandlingsøvelsen, og da var vi markører for å bli reddet. Og så fikk vi oppleve litt hvordan det er å bli plukket opp av redningsskøyta, og også da ta vare på andre som blir plukket opp da. Jeg tenker i fremtiden så tenker jeg at kanskje enten så er jeg medhjelper i RS, eller at jeg jobber der fast, og kanskje er skipper der. Jeg tenker at jeg kommer kanskje til å starte å jobbe her som ansatt eller noe sånt. Ah!